Leksjon 1. Virksomhetssammenslåinger. Visste du at Frito-Lay fusjonerte med Pepsi for å bli PepsiCo Incorporated? Ja, det er et av de største mat- og drikkeselskapene i verden. Det er fascinerende hvordan fusjoner kan skape så mektige enheter. Absolutt. De kombinerer ressurser og når ut til et bredere publikum. I tillegg tillater det ulike produkttilbud under et merke. Det viser virkelig hvordan samarbeid kan føre til suksess. Jeg lurer på hvordan de forvalter de ulike bedriftskulturene. Det er et flott poeng. Å slå sammen to kulturer kan være ganske utfordrende. Ja, men når det gjøres riktig, kan det resultere i utrolig innovasjon. Jeg Leksjon elsker å ha 2, popcorn i avslappende mikrobølgeovnen og drikke te mens vi snakker. Det høres perfekt ut. Det er en så koselig måte å slappe av på. Ja, vi begynner å slappe av i helgen og nyte hverandres selskap. Absolutt. Det er noe trøstende med disse enkle gledene. Jeg er enig. Det er hyggelig å ta en pause fra våre travle liv. I tillegg gir oss en sjanse til å fange opp og dele historier. Nøyaktig. Jeg ser frem til disse avslappende kveldene. Jeg også. La oss gjøre det til en vanlig tradisjon. Definitivt. Det er den perfekte måten å avslutte en lang uke på. Leksjon 3. Utforske alternativer. Ekte. Men jeg liker å utforske ulike alternativer og finne gode tilbud. Ja, det er alltid spennende å oppdage noe nytt. Jeg elsker spenningen ved å søke etter de beste prisene. Absolutt. Det gjør shopping føles mer givende. Dessuten vet du aldri hvilke unike gjenstander du kan finne. Nøyaktig. Noen ganger er de beste kjøpene de uventede. Jeg synes det er et morsomt eventyr å gå på kuppjakt. Jeg er enig. La oss planlegge en shoppingdag snart. Høres flott ut. Jeg gleder meg. Leksjon 4. Reiseplaner. Selvfølgelig. Kan du fortelle meg avstanden og beliggenheten til attraksjonene? Sikker. Avstanden til stranden er ca. 10 miles herfra. Det er ikke så langt. Hvilke attraksjoner er i nærheten? Det er en vakker park og noen flotte restauranter langs veien. Det høres perfekt ut for en dagstur. Ja, vi kan nyte stranden og utforske området. La oss sørge for å sjekke været før vi drar. God idé. Jeg ønsker å få mest mulig ut av tiden vår der. Jeg er spent på eventyret vårt. Leksjon 5. Engasjerende samtaler. Det er også viktig å forhindre kjedsomhet. Jeg er enig. Dessuten er det viktig å lytte til ulike perspektiver. Ja, engasjerende samtaler kan virkelig berike vår forståelse. Absolutt. De hjelper oss å lære å vokse som individer. Jeg liker å diskutere ulike emner med venner. Jeg også. Det holder interaksjonene våre livlige og interessante.
La oss gjøre et poeng av å utforske nye emner sammen. Det høres ut som en flott plan. Jeg gleder meg. Jeg også. La oss holde samtalen flytende. Leksjon 6. Rolig morgen. Jeg hadde en hektisk morgen, men ting begynner å roe seg nå. Og virkelig? Hva skjedde som gjorde det så hektisk? Jeg hadde rigg-til-rigg-møter og en prosjektfrist lurte over meg. Det høres stressende ut. Hvordan klarte du å komme deg gjennom det? Jeg fokuserte på én oppgave om gangen, noe som hjalp meg å holde meg organisert. Det er en smart tilnærming. Hva har du tenkt å gjøre nå som ting er roligere? Jeg tror jeg tar en liten pause og nyter en kopp kaffe. Høres ut som en god idé. Har du noen planer for resten av dagen? Bare litt lett arbeid og kanskje en tur i parken senere. Leksjon 7. Viktig enhet. Hold enhetene dine ladet. Det er et must for å holde kontakten. Absolutt. Har du andre forslag for å holde orden? Ja, det kan være utrolig nyttig å stille inn påminnelser på telefonen. Det er et godt tips. Jeg glemmer ofte viktige oppgaver uten dem. Du kan også bruke en planlegger til å skrive ned dine daglige mål. Jeg elsker den ideen. Det føles tilfredsstillende å krysse av ting fra en liste. Nøyaktig. I tillegg holder det deg ansvarlig for tiden din. Noen spesifikke apper du anbefaler for dette? Jeg liker å bruke Todoist. Det er brukervennlig og veldig effektivt. Leksjon 8. Betalingsklarhet. La oss selvfølgelig skissere betalingsbetingelsene i detalj for begge parters klarhet. Det høres lurt ut. Hvilke detaljer synes du vi bør dekke? Vi må først avtale beløp og betalingsmåte. Rett, og vi bør også diskutere tidslinjen for utbetalingene. Ja, å sette en klar frist vil bidra til å unngå forvirring. Hva med å inkludere en avbestillingsregler også? Det er et godt poeng. Det legger til et ekstra lag med beskyttelse for oss begge. Jeg er enig. Åpenhet er nøkkelen i enhver avtale. Absolutt. Når vi har utarbeidet dette, kan vi begge gjennomgå det. Leksjon 9. Motevalg. Definitivt, den utfyller hudtonen din vakkert. Jeg er ikke sikker på denne mørke lilla. Hvordan føler du om det? Mørk lilla kan være fantastisk, spesielt med riktig tilbehør. Det er sant. Kanskje jeg bare må prøve den med forskjellige antrekk. Nøyaktig. Noen ganger krever det rett sammenkobling for å få det ut. Jeg setter pris på innspillet ditt. Hvilke farger foretrekker du vanligvis? Jeg lener meg mot jordfarger, de pleier å matche alt. Det gir mening. Jeg burde utforske mer allsidige farger. La oss ha det gøy med det. Mote handler om å eksperimentere. Leksjon 10. Familiesaker. Maris foreldre har nettopp skilt seg, og hun er veldig opprørt. Det er tøft.
Skilsmisse kan virkelig ryste opp en familiedynamikk. Ja, hun tror at hele hennes verden har snudd på hodet. Det er forståelig, endring kan være svært utfordrende for alle. Jeg prøver å minne henne på at det er greit å føle seg trist og forvirret. Støtte er avgjørende i tider som disse, hun må føle seg isolert. Nøyaktig. Jeg har oppmuntret henne til å snakke om følelsene sine. Det er en fin måte å hjelpe henne med å behandle alt. Forhåpentligvis vil hun med tiden finne en ny følelse av normalitet. Leksjon 11. Familieforbindelser. Lenge ikke sett. Jeg håper vi kan ta igjen fjerne slektninger snart. Jeg også. Jeg savner minnene vi skapte på familiesammenkomster. Det var så morsomme tider, fylt med latter og historier. Absolutt. Det ville vært fint å gjenoppleve noen av disse øyeblikkene. Kanskje vi kan arrangere en familiegjenforening i sommer? Det høres ut som en fantastisk idé. Vi kan planlegge noen aktiviteter. Ja, og vi kan til og med lage et slektstre for å dele med alle. Jeg elsker det. Det er en fantastisk måte å koble generasjoner på. La oss begynne å nå ut og se hvem som er interessert. Leksjon 12. Sommerstil. Hva med deg? Jeg foretrekker å bruke solkjole eller skjorte om sommeren. Solkjoler er perfekte for å holde seg kule og se stilig ut. Jeg er enig. De er så komfortable og allsidige for enhver anledning. Nøyaktig. Jeg elsker hvor enkelt det er å kle dem opp eller ned. Hva med fottøy? Har du en favoritt? Jeg pleier å gå for sandaler, de er perfekte for varmt vær. Det gir mening. Jeg foretrekker joggesko, de er flotte å gå rundt. Alt handler om komfort i de varme månedene, er det ikke? Definitivt. La oss planlegge en shoppingtur for sommerantrekk. Leksjon 13. Spise ute. Jeg har innsett at å spise ute kan være dyrere enn jeg først trodde. Og, absolutt. Det kan virkelig gå opp hvis du ikke er forsiktig. Hva tror du gjør det så kostbart? Vel, prisene på måltider og drikke kan være overraskende høye. Og ikke glem å tipse, det kan også utgjøre en stor forskjell. Ja. Det er viktig å ta med de ekstra kostnadene når du planlegger. Har du funnet noen budsjettvennlige spisesteder i området? Det er noen få. Noen restauranter tilbyr gode tilbud på enkelte dager. Det er en smart måte å nyte å spise ute uten å tømme banken. Leksjon 14. Reservasjonsforespørsel. Det er godt å vite. Er det noe jeg må gjøre for å kansellere reservasjonen min? Vanligvis trenger du bare gi et avbestillingsvarsel på forhånd. Jeg skjønner. Er det noen gebyrer knyttet til det? Noen ganger er det, men det avhenger av politikken til stedet. Jeg skal sørge for å lese det med liten skrift neste gang. Det er et smart trekk. Det er alltid bedre å være forberedt.
Takk for heads up. Jeg skal ha det i bakhodet for fremtidige bestillinger. Ikke noe problem. Det er alltid lurt å dele tips for smidigere reiser. Jeg setter pris på din hjelp. Det gjør planleggingen så mye enklere. Leksjon 15. Innsjekkingsprosess. Innsjekkingsbeløpet vil bli refundert senere, ikke sant? Ja, det stemmer. Det er bare midlertidig sperring på kortet ditt. Forstått. Kan du gi en bekreftelse på det? Absolutt. Jeg sender deg en e-post med alle detaljer innen kort tid. Takk. Jeg føler meg mye bedre å vite at alt er håndtert. Selvfølgelig. Hvis du har andre spørsmål, bare gi meg beskjed. Jeg setter pris på din hjelp. Det gjør alt så mye klarere. Jeg hjelper gjerne. Nyt oppholdet når du ankommer. Jeg gleder meg. Takk igjen for støtten. Leksjon 16. Ancient engineering. Kan du tro at de bygde så imponerende strukturer uten moderne verktøy? Det er forbløffende. Presisjonen i arbeidet deres er virkelig bemerkelsesverdig. Jeg lurer ofte på hvordan de klarte å oppnå en slik nøyaktighet en gang. De må ha hatt utrolige ferdigheter og teknikker som har gått i arv gjennom generasjoner. Absolutt. Det er fascinerende å tenke på kunnskapen de besitter. Jeg er enig. Det får deg virkelig til å sette pris på oppfinnsomheten til gamle sivilisasjoner. Jeg vil gjerne besøke noen av disse historiske stedene en dag. Jeg også. Oppleve historien på egen hånd ville vært uforglemmelig. La oss planlegge en tur for å utforske noen eldgamle underverk sammen. Leksjon 17. Eventyrlig redning. Jeg brukte en stige og reddet henne fra treet. Det må ha vært litt av et eventyr. Hvordan skjedde det? Hun klatret opp for å få bedre utsikt og ble sittende fast der oppe. Å nei. Var hun redd mens hun ventet på hjelp? Litt, men hun holdt seg rolig. Jeg var bare glad for å være der. Flott at du kunne hjelpe henne. Følte du deg nervøs? Definitivt. Jeg måtte være forsiktig mens jeg klatret opp. Jeg kan tenke meg. Hva sa hun da du fikk henne ned? Hun var så lettet og takknemlig. Det gjorde innsatsen verdt det. Leksjon 18. Transportkostnader. Drosjer og samkjøringstjenester er også tilgjengelige, men de kan være dyrere. Det er sant. Noen ganger kan de virkelig legge opp, spesielt for lengre turer. Nøyaktig. Jeg vurderer ofte kostnadene før jeg bestemmer meg for hvilket alternativ jeg skal velge. Det er smart å veie alternativene dine, spesielt når du reiser ofte. Har du noen gang måttet bruke en samkjøringstjeneste? Ja, jeg brukte den sist helg, og den var praktisk, men kostbar. Jeg har lagt merke til at høyprising virkelig kan ta deg på vakt. Sikkert. Jeg foretrekker å bruke offentlig transport når det er mulig for å spare penger. Det er en god idé. Det er ofte mer økonomisk og kan være ganske morsomt.
Leksjon 19, stemmevedtak. Medlemmene stemte, og jeg kunne ikke klage på det fordi det er demokrati. Det er sant. Alle har en stemme i beslutningsprosessen. Imidlertid lurer jeg noen ganger på om alle virkelig forstår problemene. Det er et gyldig poeng. Opplæring av velgere er avgjørende for informerte beslutninger. Ja, diskusjoner og debatter kan bidra til å klargjøre ulike synspunkter. Jeg er enig. Engasjerende samtaler kan føre til bedre forståelse. Det er viktig å oppmuntre til deltakelse, spesielt blant yngre velgere. Absolutt. Fremtiden avhenger av informerte valg som tas i dag. La oss fremme mer dialog i samfunnet vårt om disse emnene. Leksjon 20, Mary Poppins. Har du sett filmen Mary Poppins? Det er en så herlig historie. Ja. Jeg elsker hvordan hun bringer magi inn i livene til Jane og Mikael Banks. Karakteren hennes er virkelig uforglemmelig. Hun gir verdifulle leksjoner. Jeg er enig. Måten hun omgås barna på er fortryllende. Musikken og det visuelle i filmen er også fengslende, ikke sant? Absolutt. Hver sang legger et lag med glede til historien. Jeg synes det er fascinerende hvordan hun balanserer moro med viktige livsleksjoner. Ja. Det er en perfekt blanding av underholdning og utdanning. Mary Poppins viser oss virkelig viktigheten av fantasi og undring. Leksjon 21, tankefulle gaver. Ja, jeg elsker å motta omtenksomme gaver. De betyr alltid så mye for meg. Jeg føler det på samme måte. Det er noe spesielt med en gave med mening. Jeg liker å gi håndlagde gaver fordi de viser personlig innsats og omsorg. Det er en så fin touch. Håndlagde gaver føles mer intime og unike. Nøyaktig. Det handler om tanken og kreativiteten bak gaven. Hva er den beste håndlagde gaven du noen gang har gitt? Jeg laget en gang en utklippsbok til en venninne, og hun elsket den. Det høres ut som en fantastisk gave. Det er noe hun kan verne om for alltid. Jeg tror de beste gavene er de som forteller en historie eller holder på minner. Leksjon 22, ugress etter regn. Etter en god nedbør ser det ut til at ugresset bare dukker opp overalt. Det er sant. De ser ut til å trives i de fuktige forholdene. Det er som om de venter på at regnet skal komme seg. Nøyaktig. Hagearbeid kan være ganske utfordrende med det irriterende ugresset. Jeg har prøvd å holde hagen min ryddig, men det er en konstant kamp. Jeg forstår. Regelmessig vedlikehold er nøkkelen til å holde dem i sjakk. Har du funnet noen effektive metoder for å bekjempe ugress? Mulching hjelper mye, det hindrer dem i å få nok lys. Det er et godt tips. Det må jeg prøve i hagen min. Leksjon 23, sosiale problemer. Det viser ikke at det finnes gettoer der tusenvis av unge mennesker lever uten utdanning. Det er en tøff virkelighet som mange overser.
Det handler om hvordan slike forhold kan påvirke fremtidige generasjoner. Absolutt. Utdanning er avgjørende for å bryte fattigdomssirkelen. Vi må finne måter å bevisstgjøre disse problemene på. Ja, deling av historier og erfaringer kan bidra til å skape forandring. Det er viktig å ta til orde for de som ikke har en stemme. Sammen kan vi bidra til å skape muligheter for andre. La oss brainstorme en måte å støtte utdanningsinitiativer i samfunnet vårt på. Leksjon 24. Innendørs hagearbeid. Jeg har tenkt på å starte en innendørs urtehage. Har du noen gang prøvd det? Ja, det har jeg. Det er en givende opplevelse å dyrke dine egne urter. Det høres fantastisk ut. Hvilke urter dyrket du? Jeg begynte med basilikum, mynte og rosmarin. De er ganske enkle å administrere. Jeg elsker de valgene. Friske urter forbedrer virkelig matlagingen. Nøyaktig. Dessuten er det veldig praktisk å ha dem hjemme. Jeg skal definitivt prøve det. Noen tips til nybegynnere? Sørg for at de får nok sollys og vann dem regelmessig. Godt råd. Jeg gleder meg til å starte mitt lille hageprosjekt. Leksjon 25. Dessertanbefalinger. Du må prøve den tradisjonelle desserten, det er til å dø for. Virkelig? Hva gjør det så spesielt? Kombinasjonen av smaker og teksturer er rett og slett guddommelig. Det høres fristende ut. Jeg elsker å prøve nye desserter. Du vil ikke angre på det. Det er en lokal favoritt av en grunn. Jeg gleder meg til å smake. Hvor kan jeg finne det? Det er en sjarmerende liten kafé i sentrum som serverer den beste versjonen. La oss dra dit sammen. Jeg kan ikke vente med å hengi meg. Det blir en deilig tur. Jeg gleder meg. Leksjon 26. Morgenjogg. Skal du på en morgenjoggetur? Ja, det har jeg. Jeg har hørt at det er en fin måte å starte dagen på. Det er det virkelig. Jogging hjelper til med å rense tankene dine og øker energien din. Jeg er enig. Dessuten er det en fantastisk måte å nyte den friske luften på. Nøyaktig. Har du en favorittrute du liker å ta? Jeg pleier å løpe gjennom parken. Naturen er så oppløftende. Det høres deilig ut. Jeg foretrekker å jogge langs elven. Det er veldig fredelig. Jeg kan tenke meg. Hører du på musikk mens du jogger? Noen ganger, men jeg liker også bare lytte til naturen rundt meg. Leksjon 27. Helgeplaner. Jeg også. Ha en fin dag til da. Du også. Jeg gleder meg til planene våre på lørdag. Absolutt. Det skal være en morsom dag fylt med aktiviteter. Jeg gleder meg til å ta igjen og nyte god mat sammen. Ja, og kanskje vi kan utforske den nye kaféen jeg hørte om. Det høres perfekt ut. Jeg har hatt lyst til å prøve bakverkene deres. Flott idé. La oss sørge for å ta mange bilder.
Definitivt. Det vil være hyggelig å ha minner fra dagen ute. Jeg er spent. Vi sees da. Leksjon 28. Fokus på fremgang. Absolutt, det er viktig å fokusere på fremgang, ikke perfeksjon. Jeg er helt enig. Det er lett å bli fanget av ønsket at alt skal være perfekt. Ja, og det kan ofte føre til frustrasjon og utbrenthet. Nøyaktig. Å feire små prestasjoner holder oss motiverte. Høyre. Hvert skritt fremover er en grunn til å være stolt. Alt handler om reisen, ikke bare sluttresultatet. Det er et klokt syn. Det gjør prosessen morsommere. Ja, og det hjelper oss å lære å vokse underveis. La oss minne hverandre på å beholde denne tankegangen mens vi jobber med målene våre. Leksjon 29. Utdødde arter. I løpet av noen 100 år hadde mange dyrearter blitt utryddet. Det er forbløffende hvor stor innvirkning mennesker har hatt på miljøet. For eksempel nådde forhistoriske mennesker et punkt hvor visse dyr forsvant. Det er sant. Overjakt og habitatødeleggelse spilte store roller. Ja, og det er en påminnelse om viktigheten av bevaringsarbeid i dag. Jeg kunne ikke vært mer enig. Vi må beskytte det som er igjen. Absolutt. Hver art spiller en viktig rolle i vårt økosystem. Det er viktig å øke bevisstheten om disse problemene for fremtidige generasjoner. Sammen kan vi gjøre en forskjell ved å gå inn for dyrevern. Leksjon 30. Kjæledyrs oppførsel. Men når jeg legger henne på den, rikker halen hennes. Det er interessant. Hva betyr det når halen hennes rikker? Det indikerer vanligvis at hun føler seg engstelig eller opprørt over noe. Stakkars. Hvordan trøster du henne når det skjer? Jeg prøver å roe henne ned med milde klapping og beroligende ord. Det gir mening. Dyr kan være følsomme for omgivelsene. Nøyaktig. Jeg vil at hun skal føle seg trygg og elsket til enhver tid. Det er flott at du er så oppmerksom på hennes behov. Takk. Jeg tror på å skape et nærende miljø for henne. Leksjon 31. Shoppingfunn. Og fint. Hvor fant du dem? Jeg fant dem på et lokalt varehus i nærheten. Det er kjempebra. Det er alltid flott å oppdage gode tilbud nær hjemme. Ja, og de har et fint utvalg av trendy antrekk. Jeg elsker å handle på slike steder. Du vet aldri hva du finner. Nøyaktig. Det er som en liten skattejakt hver gang. Går du vanligvis dit for å finne bestemte varer eller bare for å bla? Mest for å bla, men jeg drar ofte med uventede funn. Det høres gøy ut. La oss gå på shopping sammen en gang. Leksjon 32. Hverdagsklær. Jeg ser etter noe jeg kan ha på meg hver dag. Har du sjekket ut noen spesifikke butikker for fritidsklær? Ja, jeg har utforsket noen få lokale butikker som har et godt utvalg.
Det er en god idé. Jeg elsker å støtte små bedrifter. Jeg også. De har ofte unike gjenstander som du ikke finner andre steder. Nøyaktig. I tillegg er kvaliteten vanligvis mye bedre. Hvilke stiler vurderer du for hverdagsantrekkene dine? Jeg foretrekker komfortable, men stilige deler som jeg kan mikse og matche. Det er smart. Allsidighet er nøkkelen når du bygger en garderobe. Leksjon 33. Sosiale medier etikette. Vi bør bruke sosiale medier ansvarlig og behandle andre med respekt. Avtalt. Det er viktig å huske at det er ekte mennesker bak skjermene. Ja, vennlighet går langt i å skape et positivt nettsamfunn. Definitivt. Et enkelt kompliment kan lysne opp noens dag. Ekte. Vi bør også tenke oss om 2 ganger før vi legger ut noe negativt. Absolutt. Konstruktiv kritikk er bedre enn direkte negativitet. La oss gå foran med et godt eksempel og fremme positivitet i samhandlingene våre. Jeg elsker den ideen. Sammen kan vi gjøre sosiale medier til et hyggeligere sted. Ja, la oss oppmuntre vennene våre til å bli med oss i denne innsatsen. Leksjon 34. Nyt utsikten. Bare vær til stede i den fantastiske utsikten. Det er en fantastisk idé. Det er flott å ta et øyeblikk og suge alt inn. Absolutt. Naturen har en måte å jorde oss på å bringe fred. Ja, og det er viktig å sette pris på skjønnheten rundt oss. La oss gjøre det til en vane å finne disse øyeblikkene uansett hvor vi går. Jeg er enig. Alt handler om oppmerksomhet og å være i øyeblikket. Nøyaktig. Disse opplevelsene blir ofte våre mest verdsatte minner. Jeg gleder meg til å utforske nye steder og nyte utsikten sammen. Jeg også. Det blir et eventyr vi alltid vil huske. Leksjon 35. Mount Everest. Selvfølgelig ligger Mount Everest på grensen til Nepal og Tibet, Kina. Det stemmer. Det er kjent som verdens høyeste fjell, er det ikke? Ja, den når en forbløffende høyde på over 29 000 fot. Det er utrolig hvor mange klatrere som prøver å nå toppen hvert år. Absolutt. Det er en utfordrende bragd som krever enorme forberedelser. Jeg kan bare forestille meg den fantastiske utsikten fra toppen. De må være helt fantastiske, ulikt noe annet. Jeg vil gjerne se den utsikten en dag, selv om den er på avstand. Samme her. Det er en drøm å oppleve slik naturlig skjønnhet personlig.